Jeg har også skrevet en låt som handler om noen som ringte meg hver dag. Hver dag, hver dag, hver dag. Det ble jeg så lei av. Til slutt oppdaget jeg at det var Alexander. Og da ble jeg veldig glad, så da skrev jeg en låt som heter Dag efter dag.